Dette Eidsvoll, og det Alexander Hervåg, som kjører en av mine mesterskaper, og så fornøyd med det. Vi synes du dro veldig mye av lasset i dag, men hvordan følte du det selv underveis der? Nei, altså, spurtene var, han dro ikke som oss da, men han var ganske sliten, så ja, det var greit. Når skjønte du at brødet skulle holde? Når det var tre runder igjen til mål, da forstår jeg.